Sånn, da hører alle meg, håper jeg. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til dagens frokostseminar. Vi en god gjeng her på Kulturhuset, og så vi en god gjeng som følger med oss live via YouTube. Velkommen alle sammen, og tusen takk til alle som har meldt seg på. Vi jo helt overveldet av responsen vi har fått. Vi godt over 100 påmeldte totalt sett. Og det synes vi kjempegøy etter en lang periode med lite av slike settinger. Så jeg regner med at de fleste her også synes det ganske gøy å komme seg ut av hjemmekontoret og kontoret igjen. Mitt navn Natalie Melleby. Jeg jobber med markedsføring i Skiftex. Jeg skal ikke ta for mye av tiden her i dag. Så dere ser, så har vi et tett og spennende program som vi håper dere vil få masse verdi ut av å høre på. Spørsmål, hvis dere har det, så tar vi det helt til slutt. Dere som følger med på YouTube kan skrive i kommentarfeltet. Vi regner med å være ferdig i god tid før klokken 10, så tar vi alle sammen da. Her i dag så vi ganske mye fra ganske mange forskjellige selskaper, både her til stede på Kulturhuset og live. Og dette viser jo litt hva på Skiftex, at vi har veldig mange forskjellige typer selskaper, brukere fra ulike roller. Så hvis det noen vi har, hvis ikke ser logoen deres her, så har vi prøvd å ta med alle, men ikke bli fornærmet hvis dere ikke der. Det noen kunder, men det også en del som helt nye til Skiftex. Så da skal vi ta en liten introduksjon hvem vi og hva Skiftex Skiftex en norsk software as a service, SaaS, startup, som ble etablert i 2018. I dag så vi 13 ansatte. Vi har hovedkontor her i Oslo, og i våres åpnet vi også et kontor i Amsterdam, i Nederland. Så hva Skiftex? Skiftex et enkelt og visuelt prosessverktøy for å kartlegge, forbedre og optimalisere ulike prosesser. Det kan være kundereiser, onboarding, fakturaløp, alt av interne og eksterne prosesser. Målet med Skiftex at alle ansatte i en bedrift skal kunne lese og forstå prosessene, og dermed også forstå virksomheten og hvordan den fungerer bedre. Som sagt så har vi jo da kunder fra ulike firmaer, bransjer, og det skal dere få høre mer om her i dag. Så jeg skal ikke si så veldig mye mer enn det. Da gir jeg ordet over til min kollega Alf, som skal introdusere dagens foredrag. Takk for det, Natalie. I går så hadde vi et kundemøte, en oppstart, nytt selskap. Så sier han ene som der, han hadde fått lov å starte litt inn i verktøyet allerede. Så sier han at et sånt verktøy som dette her, det har jeg lett etter i mange år. Det så lett å jobbe i, det så lett å endre og operere. Det så lett å ta med andre folk inn, enten i et møte, workshop, kollegaer eller samarbeidspartnere. Og sånne historier, det varmer jo rett og slett bare et startup-hjerte. Det det vi til for, det dette vi skal løse opp i. Mitt navn Alf, jeg Head of Customer Success i Skiftex, og skal få lov å si litt til dere først innledningsvis, og så skal vi introdusere foredragene etterpå. Alt vi gjør en eller annen form for prosessrutine, oppgaver hver eneste dag, enten vi gjør det alene eller i team, eller sammen som en virksomhet. Enten det rutiner, eller det kundereiser, eller noe vi har lovet å levere. Og det kan være arbeidsflyter, det kan være prosesser.
Men vi har et behov for å strukturere det. Vi har et behov for å forbedre det. Noen ganger skal vi skape nytt, noen ganger så må vi få kontroll. Og hver og en av oss så har vi ulike ståsteder. Vi, ut fra erfaringen vår, ut fra rollen vår, hva vi har i bagasjen, hvilke metoder vi bruker, og så videre. Og så ser vi det samme bildet. Har vi den samme virkelighetsoppfatningen? Er vi på samme side av boka? Så det denne sannhetskilden da. Nei, det jo ikke en knapp. Og heldigvis så det ikke en knapp vi bare kan trykke på. Så kommer sannheten frem. Men hvor den? Hva det som skal til for å få den frem? Og hvordan skal vi gjøre det? Og vi mener jo at det har noe med folka å gjøre. Hvordan vi jobber sammen, hvordan vi gjør ting, hvordan vi samler kunnskap, og hvordan vi skaper forståelse sammen. Vi søker et dynamisk samarbeid, kontinuerlige forbedringer og en god forankring for å skape alt dette. Og det det Skiftex ment for, og det det vi ønsker å få til for kundene våre. Nå skal vi få høre 3 svært ulike presentasjoner fra 3 like ulike selskaper. Det ganske spennende at de så forskjellige, at de så ulike, og også oppgavene de har løst. For det sier litt om hvor mye forskjellig du kan bruke Skiftex til. Men de har noe til felles som jeg har lyst til å ta fram. Og det at de har en måte, et sett å tenke på, et mindset. De har et syn på mennesker og kunnskap og involvering. Og de har et syn på samhandling som de har til felles. Men nå skal ikke jeg prate så mye mer. Nå skal jeg ønske deg velkommen nå opp, Fredrik, fra Oslo Buss. Skal jeg bare gjøre et kort lite skifte her. Til deg. Velkommen, Fredrik. Jeg skal si 2 korte ord om dere. Det dere har fått til med en veldig liten administrasjon, mange busser og sjåfører, og et vanvittig volum, men samtidig krav til kvalitet, det ikke mindre enn imponerende. Jeg kjenner deg som en godt nedpå kar. Folkelig. Jeg gleder meg til å høre hva du har å si. Vær så god. Sånn. Fredrik Eierstam heter jeg, og jeg daglig leder i Oslo Buss. Mange av dere har kanskje sett oss langs veien. Vi mye ute i trafikkbildet. Og jeg gleder meg egentlig til å dele litt nå om hva vi står i, for buss jo kanskje sånn folk tenker at ok, ikke særlig spennende. Men vi opplever jo hver dag nå at det få ting som så gøy som mobilitet. Vi endrer måten å reise på, vi endrer mye av livsførselen vår, og det å få lov til å være med nå i en bransje hvor det skjer veldig mye på teknologisiden, det gøy å få lov til å være med på, og få lov til å påvirke. Men hvem vi? Vi ble etablert i 2002. Vi et familieselskap. Så jeg en far som startet dette her for ca. 20 år siden. Jeg har selv vært med i ca. 7. Og det som gøy nå vi selskapet som fikk den første helelektriske turbussen i Nord-Europa, faktisk.
Vi har jo alle sett rutebussene, de har jo gått på strøm i lang tid. Men det med turistbusser, det har tatt tid å få til. Men vi fikk den første og hatt den nå i 1,5 år. Og først nå kommer de første konkurrentene. Så det har vært en spennende reise for oss å få den kunnskapen og få lov til å være først. Og så har vi laget et litt hårete mål. Vi skal være fossilfrie i 2023. Altså ikke ha mer dieselbusser i 2023. Den er hårete, men vi tror vi skal få det til. For vi ser at kvaliteten på de elbussene som kommer nå er veldig god. Vi kjører ca. 40 mil. Så det betyr at jeg erstatter ca. 80% av all kjøring som vi gjør på dieselbuss i dag. Og dette blir bare bedre og bedre. Vi har mange typer oppdrag. Vi kjører en del shuttle. Vi kjører en del vanlig tur. Altså når Skiftek skal på seminar, så kan vi kjøre dere. Og så har vi skolebusser, som har vært en stor del i Oslo. Altså det er en del skoler som pusses opp, og så flytter vi elevene mellom. Så på det meste flytter vi 1000 elever hver eneste dag rundt omkring i Oslo. Noen av kundene våre, Flytoget, er en stor og betydelig kunde. Og det er den jeg skal fortelle litt om etterpå nå. Forsvaret kjører vi. IKEA-bussen, mange av dere har sikkert sett den blå bussen som går ut inn til Furuset, ut og inn til Slepen. Coop Ops, Utdanningsetaten, og nå har vi også begynt å kjøre skyttel for det nye hotellet som ligger på Miklagard, altså Lilly Country Club. Så det er en veldig sånn kompleks greie. Vi har enkelte av rutene våre er noen som går hver dag, fast tid, fast trasé, fast sjåfør. For de gutta som skal kjøre turistbuss, så er det helt annerledes. Ny hverdag, ny plan hver eneste dag. Så det er en ganske sånn kompleks hverdag for veldig mange. Vi skjønte tidlig dette med ISO er viktig. Vi ser jo det at kundene våre er jo opptatt av kvalitet. Og hva er kvalitet? Og for oss så ble det å få et stempel på at rutinene våre holder mål, det ble viktig. Så vi er nå sertifisert både på kvalitet, miljø og på arbeidsmiljø. Og så hadde vi en spennende reise i pandemien. Det er klart at vi opplevde jo at det var jo bråstopp over natta. Det kom jo ikke en turist. Og så satt vi og tenkte, hvordan skal vi ta vare på kundene våre nå? Og svaret der ble egentlig DNV kom ut med en standard som gikk på smittevern, som vi brukte mye ressurser på å jobbe opp hvordan det skal være trygt å reise på buss. Og det er jo noe som er like viktig fremover. Pandemien, den er jo mest sannsynlig mot slutten nå, kanskje buss litt opp igjen, men de rutinene som ligger der er viktig for å sikre en god reise, en trygg reise. Tenkte jeg skulle dra dere litt med for det vi skal snakke om nå. Før sommeren 2021, det hadde vært pandemi. Sjåførstokken var redusert. Og så nærmer vi oss et sommeravvik for Flytoget. Da skal vi da kjøre 60 skift i døgnet. Og dette er en organisasjon, vi har 30 busser, cirka sånn i størrelse. Til vanlig er vi 30-50 ansatte. Og så skal vi kjøre 60 skift i døgnet. Det tilsvarer 900 enkeltturer. Det vil si at når vi kjører flytog, så kjører vi fra Asker, kanskje til Drammen, går det en pendel fra Skøyen til Oslo S, en fra Oslo S til Gardermoen, og så videre. Så vi kjørte 900 enkeltturer i døgnet. Og det betyr at på den måneden vi skulle levere dette her, altså det vil si at vi skal, fra en dag til en annen skal vi gå fra 27, eller fra liten produksjon til kjempeproduksjon. Det var 27 000 enkeltturer på en måned, og det var over 100 sjåfører i arbeid og 20 kundeveiledere. Og så kommer det lille snasen av det at Flytoget, de er opptatt av kvalitet. Og de jobber med kvalitet hver eneste dag for å løfte. Det skal være en unik opplevelse å sitte på med Flytoget.
Du skal på en måte kjenne på at det litt ekstra å sitte på. Og det her noe vi skal kopiere inn når vi skal kjøre buss for flytog. Og det å løfte alle ansatte, både eksisterende og nye, opp på et nivå for å levere på det kvalitetsnivået som høyt, bare det krevende. Men det som var gøy når jeg gjorde opp regnestykket til slutt, jo det at nesten 100% av alle avgangene gikk faktisk på opptatt tid. 99,3% gikk på opptatt tid omtrent. Så det her, dere skjønner, dette her var en utfordring for oss. Løfte en stor del sjåfører, ferske i gamet. Hvordan skal vi få til dette her med en liten administrasjon på 6 stykker? Og så var det et par ting til. Altså det som var utfordringene for oss i administrasjonen, det her var tydeliggjøring av roller. Så hvem gjør hva? Det andre tidspress. Det var mange som skulle på i løpet av kort tid, og selv om vi begynte tidlig med å rekruttere og onboarde, så var det likevel mange faller jo fra, for folk som var uten jobb i februar når vi begynte å lete, fikk jo en fast jobb, og var ikke interessert da i en midlertidig jobb bare for en måned på sommeren. Så de som kom til mai, så plutselig var ikke de like interessert sånn som de var i mars. Og så var det volumet for mange gjennom trakta på en god måte. Og på sjåførsiden så var utfordringen det å få alle til å levere en excellent kundeopplevelse. Så da har dere på en måte bildet. Det var en utfordring. Og så fant jo vi løsningen. Vi har jobbet med Skiftex nå i 1,5 år. Tror jeg, halvannet. Kan bare si litt om den starten på den reisen aller først. Fordi da begynte jeg vet ikke om mange har sikkert sett det, og mange har ikke brukt det i det hele tatt. Men det et fantastisk verktøy for å tegne prosess. Og for en som over snittet glad i prosess og struktur, så jo det et fantastisk verktøy. Men da begynte vi med å tegne opp hele. Nå tegner vi hele organisasjonen, alle prosesser. Der begynte vi. Og så kalte jeg de 5 andre. Kom her og se, jeg har tegnet opp. Og de skjønte jo ingenting. For det klart, vi fikk jo ikke til samhandlingen, for det var jo bare jeg som tegnet ut fra eget hode. Så måten vi løste det her på, var at vi satte oss inne på møterommet sammen. Og så tok vi tak i enkeltcase hvor vi har utfordringer. Og derfor, jeg kom tilbake til den flyten vi tegnet for onboarding etterpå, men når vi da skulle lage flyten for onboarding, så satt vi sammen og tegnet opp flyten. Og så var vi enige om når det Fredrik slipper pinnen, og når det Philip tar over, eller Svein. Sånn at vi var helt tydelige på når ansvaret, hvor lenge du har ansvar, og når ansvaret overleveres. Og det det første punktet her, det må avklare ansvar og overlevering, og det var utrolig merket på hele gruppa, altså hvordan vi klarte bare det enkle grepet å sitte rundt og tydeliggjøre det. Hva det som mitt ansvar, hva det som ikke mitt ansvar? Så fikk vi en flyt med en gang. Og så klart at når du har tegnet ting i Skiftex, tegnet prosessflyten, så klart at det en jobb som skal gjøres etterpå også. Og da ble det jo for oss viktig å finne et verktøy for at man skulle nå flest mulig sjåfører, hvor du på en måte da kan komme ut med informasjon til kanskje 70% av gruppa. Og vi brukte e-læring som et veldig godt verktøy på det. Og så hadde vi mindre sjåførgrupper, samlet sjåfører i mindre grupper, og snakket gjennom hva det vil si å være en flytogsjåfør, hva det vil si å jobbe i Oslo Buss, hvordan vi har rigget oss.
og hvordan vi ser for oss at dette her skal løses. Og fikk egentlig en veldig god samhandling, og da hadde vi også flyten oppe, og vi på en måte snakket om, sånn at da var det ikke onboardingsflyten som oppe, men da var det selve den kundereisen for flytoget som vi hadde tegnet inn i Skiftex. Resultatet var jo det at vi løftet 70%-gruppa veldig raskt. Og så fikk vi tilgjengeliggjort ressurser for den gruppa som hadde behov for ekstra støtte, kanskje ekstra traséopplæring. Den gruppa fikk vi anledning til å investere ekstra krefter i. Erfaringen fra tidligere år jo at det vanskelig å finne ut hvem det som trenger den ekstra støtten. Og det hadde vi plutselig ressurser og overskudd til. Det ble bedre flyt internt, og mange har sikkert kjent på det. Vi jo en driftsorganisasjon, det mange aktiviteter, det skjer veldig mye høyt tempo, men det da å få en bedre flyt i hverdagen ved hjelp av gode IT-verktøy gjør at skuldrene kommer ned. Det gjør at stressnivået synker, at man på en måte får merker på hele stemningen i gruppa, at den blir mye, mye bedre. Og så ble jo svaret her også at det ble en veldig vellykket gjennomføring og en god leveranse, som man også får muligheten til å høste gode erfaringer fra før neste leveranse, som neste år. Og så har jeg bare tegnet opp, bare for å visualisere litt grann. Og vi har jo et mål om å vi har noen ISO-krav, vi har noen kravsett, kundekrav, ISO-krav, vi skal hele tiden levere på en hel masse krav. Og så har vi jo gjennom Skiftex, e-læring, rutiner, så øker vi graden av forståelsen i bedriften. Og så i tillegg så må vi ha god kontroll på etterlevelsen. Vi bruker Kamude i dag, som hjelper oss nå. Det også en startup som partner av Skiftex, som hjelper oss til å forstå, eller få oversikt over hvilke krav som ligger og hviler på bedriften, og hva det vi må ha kontroll på i dag, og litt statusen på det. Så det med å jobbe med etterlevelse og forståelse, så vil du automatisk også se at de kravene du skal etterleve, det mye, mye bedre oversikt på det. Da skal jeg ta dere inn skal jeg dele forretningshemmeligheter med dere. For dette da flyten som vi sammen satt og bygde i forkant av onboardingsprosessen. Nå skal ikke jeg gå gjennom den i detalj, men det sånn den ser ut. Den starter da med at man får inn en søker, og det veldig tydelig når du ser da på her sånn, på hvem det som med og deltar her. Her det en kvalitet- og leveranseansvarlig hos oss, og så det en sjåfør. Så her har du muligheten til å se hvem det som med og bidrar i dette steppet. Og så det videre hvor du skal inn i et introprogram, hvor det en del ulike aktiviteter som skal gjennomføres. Og så har vi, sånn som her, for å på en måte bidra, og dette det som har blitt, jo mer vi bruker Skiftex, så jo mer også begynner vi å ta i bruk de finessene som ligger her, så ligger det da på en måte, her ligger link til hva det vi skal innom på dette punktet. Og enkelte av de har også mulighet til å legge opp hyperlinks, så du kan komme rett inn i personalhåndboken på det området som gjelder. Og så ligger det at de skal gjennom et e-læringskurs her i Extra Mile, som det systemet vi har brukt på det. Og så har du muligheten til å tegne egentlig hele onboardingsløpet fra A til Å på en strukturert og god måte, og alle vet hvem som skal bidra i hvilket steg, og hva som skjer etterpå. Så dette jo vår reise, sommerens reise, og hvordan vi bruker Skiftex. Så jeg tenker nå om jeg ferdig med det jeg skal si. Så jeg vet ikke om det var noe å ta over her og spørre om noe, eller?
Veldig fint, Fredrik. Takk. Vi godt på tida, så hvis det noe mer du har lyst til å dele med oss, eller føler for, eller for den saks skyld spørsmål, så kan vi ta det nå. Ja. Noe mer du har lyst til å si først? Jeg følte jeg hadde sagt det jeg skulle si, men... Du har sagt mye bra. Jeg vet at dere har hatt flere gode økter og jobbet gjennom det og fått visualisert det. Jeg synes også det gøy at du på en måte byr på deg selv og sier litt om hvordan du startet opp og hvordan det ble, og den opplevelsen i det. For det klart at vi kan si mye om Skiftex på det ene og det andre, som pleier å si i noen sammenhenger at Skiftex like mye som det et verktøy og features og ting du peker på her, så det vel så mye en måte å jobbe på. Og den måten skal man finne i sin egen kultur, sin egen måte å gjøre ting på. Ting man vil ha mer av, og ting man kanskje vil løse opp i. Så det synes jeg egentlig ble et fint eksempel på det. Hvis noen har noen spørsmål, så kan vi gjerne ta det nå. Så plukker vi det opp til sist. Jeg kan jo bare si igjen, det jo gjerne vi har ukentlige møter i administrasjonen, og det ofte at det kommer opp noen utfordringer, noen caser som man lurer på hva det som hvorfor skjedde det? Og da det også veldig fint å kunne ta opp disse flytene igjen og gå opp, og så kan man gå inn og se dette det vi avtalte at skal gjøres. Har vi gjort dette, eller hvorfor skjedde denne hendelsen likevel? Så blir det veldig konkret å snakke om. Jeg vet ikke om mange kjenner seg sikkert litt igjen at man sitter i den type møter, og så kommer det opp tematikk, og så blir det bare en prat, og så blir det ikke noe handling av det. Og det jo Skiftex et godt eksempel på, for det muligheten til å gå rett inn i steget, hvor du på en måte har en utfordring, og egentlig sette tiltak ganske raskt. Så det blir en veldig effektiv måte å jobbe på i en sånn setting. Det bra. Og sånn det tenkt at det skal være også. Da kan man jo hekte inn røde flagg og issues, som vi kaller det, hendelser. Det kan vi se på en annen gang. Bra, takk. Da skal jeg ta en lite sånn kort kunstpause her. Bytte om noe. Da har vi kommet til neste. Egmont. Bente, velkommen. Kom opp skal du være. Egmont var en av de aller første kundene til Skiftex, og har fulgt oss lojalt på en startup-reise. Det tror jeg vi ærlig og lov å både by på og si. Startup huskereise. Dere har vært med. Dere har gitt oss mange gode innspill underveis, og sånn vil vi gjerne at det skal være med kundene våre også. Dere har nå et godt kundereiseteam, som jeg synes har tatt verktøy også på en veldig fin måte i bruk. Det gleder oss å se. Så nå gleder jeg meg til å rett og slett høre hva du har å si, Bente, i hvordan dere bruker det, og hva dere opplever. Vær så god. Takk. Hei, mitt navn som sagt Bente Skogsrud, og jeg jobber som kundereiseansvarlig i Storyhouse Egmont, eller det som tidligere var Egmont Publishing. Jeg skal fortelle dere litt om hvordan vi jobber med kundereiser, og hvordan vi bruker Skiftex i dette arbeidet. Men først så skal jeg fortelle dere litt om Egmont, og gi dere et bilde av hvorfor vi mener det så viktig å kartlegge, monitorere og utvikle kundereisen. Egmont et stort dansk mediekonsern som først og fremst ønsker å fortelle gode historier. Vårt motto «We bring stories to life».
Og dessuten så vi en stiftelse hvor 15% av overskuddet vårt brukes til initiativer som styrker utsatte barn og unges læring og livskvalitet. Og det synes jeg ganske stas. Vi har etter hvert mange bein å stå på. Vi har noen store mediebein, som Storyhouse Egmont, TV 2 og Nordisk Film. Vi har flere forlag, blant annet Cappelen Damm. I tillegg så bygger vi og kjøper oss opp i mange voksne områder, blant annet innen gaming og e-handel. Vi har nettbutikker som Fjellsport, Bakeren og Kokken, Jolly Room, Skitt Fiske og Royal Design, for å nevne noen. Og vi har markedsføringsbyråer som blant annet Markedspartner, S360 Digital og Core Content. Men Storyhouse Egmont driver først og fremst med blader. Vi Norges største bladutgiver og står for ca. 60% av markedet. Vi har kjente og kjære merkevarer som Hjemme, V-Men, Donald Duck, Bonit og Camille, for å nevne noen. Og digitalt så har vi blant annet klikk.no, Kvinneguiden og Flipp. Så vi en del av livet til mange 100 000 nordmenn hver eneste dag. Vi omsetter for nesten 800 millioner kroner, og abonnement står for godt over halvparten av dette. Vi har 35 abonnementstitler, vi har 490 000 abonnement, 366 000 aktive abonnenter. Vi sendte ut 18 millioner blader i abonnement i 2020. Vi sendte ut 1,2 millioner fakturaer, og vi har over 600 000 årlige henvendelser til kundesenteret. Og i flere år så har vi jobbet med fokus på å få mer lønnsomhet og større kundelojalitet. Og så har vi hatt litt mindre fokus på opplag, som historisk sett har vært det som har vært mediebransjens fremste valuta. Blader i abonnement stort, og det viktig for Egmont i Norge, og det å jobbe aktivt med kundereisen et veldig viktig verktøy for oss. Vi skal være kundesentriske, vi skal sette kunden i fokus, vi skal fjerne de pain points som gjør at kundene opplever, og vi skal strømlinjeforme de prosessene som gjør at kundene forblir abonnenter og ikke forlater oss. Og det ansvaret til oss i kundereiseteamet. Kundereisegjengen organisatorisk plassert i markedsavdelingen, og sammen med kundeservice og drift så utgjør vi et knallbra team. I tillegg til oss så består markedsavdelingen av markedsførere med produktansvar og et datateam. Og kundereise jo den prosessen folk går gjennom på veien til å bli din kunde. Gjennom å definere kundereisen så kartlegger du dine kunders opplevelser og følelser fra start til slutt, sett ut fra deres perspektiv. Og man snakker gjerne om 3 faser. Man snakker om før, under og etter kjøp. Og for å snevre det hele litt inn i dag, så skal jeg ha fokus på det som skjer etter kjøp. Og sånn omtrent som dette her, ser vår generelle kundereise etter kjøp ut. Her har vi kartlagt alt det som kunden utsettes for, eller går gjennom på denne reisen, i onboardingsfasen, det som skjer i den løpende avtaleperioden, og det som skjer hvis kunden ikke fortsetter og ønsker å forlate oss. Og det viktigste som sagt å fjerne hindringer og smertepunkter, sånn at vi sørger for at kundens opplevelse berikes positivt gjennom hele denne reisen. Og her ser dere jo bare toppen av isfjellet, overskriftene på en måte, fordi at bakenfor her så det jo masse som ikke syns. Og alle kontaktpunktene her jo ikke like viktige heller.
Og det på dette området her vi bruker Shiftex i dag. Og så kommer jeg tilbake igjen til det. Men jeg skal også si litt om hvordan vår reise med Shiftex har vært. For vi trengte et verktøy som enkelt kunne dokumentere og vise alle de ulike prosessene våre. Og det mange hos oss som skal kunne og vite noe om hvordan vi gjør ting, og det viktig at vi alle ser det samme bildet. Og så brukte vi mye PowerPoint, brukte regneark og Visio, men vi falt for det enkle brukergrensesnittet og den funksjonaliteten i Shiftex som gjorde at vi enkelt kunne dele prosessene og det vi tegnet opp. Og dermed så var tanken at flere skulle kunne endre og være med på å påvirke prosessene våre. Og så fikk vi et tilbud om å være pilotkunde, og så takket vi ja til det. Og så la vi jo ut på en reise med både oppturer og nedturer. Vi startet veldig optimistisk og gikk i gang med å dokumentere, men støtte på litt mangel på funksjonalitet som gjorde at, i tillegg til kapasitetsproblemer hos oss, som gjorde at det hele stoppet litt opp. Så verktøyet ble nedprioritert inntil vi i våres var 3 nyansatte, og det dukket opp et behov for å få et litt mer oversiktlig bilde på alle de ulike prosessene. Så i høst så startet vi egentlig litt på nytt. Vi hadde en ny runde med workshops og opplæring, og vår opplevelse da var jo at verktøyet nå har mye av den funksjonaliteten som vi savnet i starten. Og i tillegg så ble vi rådet til å lage en struktur på flowene våre og operere med flere nivåer. Så vi ryddet litt opp i det som allerede var tegnet i systemet, og så sørget vi for at vi hadde riktig tagging av de nye prosessene som ble laget. Og vi bruker jo nå verktøyet mye mer aktivt i vårt arbeid, og vi har ukentlige faste gjennomganger av flowene. Både for å kvalitetssikre at vi får med oss alle detaljer, men også for en opplæring av de som nye hos oss. Og dessuten så har vi så vidt begynt å henvise til både verktøyet og de visuelt tegnede prosessene når vi har møter og snakker med andre avdelinger på huset. Og vi ser jo det som en form for opplæring av redaksjonene og de andre avdelingene. Vi kan enklere vise hvordan de kan bruke oss i kundereiseteamet, og de får et bedre bilde av hva vi kan bidra med og gjøre for dem. Så dermed så hopper jeg litt tilbake. Dette her de overordnede prosessene, kjerneprosessene som vi har i markedsavdelingen. Men hittil så har vi valgt at det vi i kundereiseteamet som bruker Shiftex, og at vi først legger inn det som viktig for oss, kundereisen, sett ut fra kundens perspektiv. Og på sikt så får vi se om vi også velger å legge inn alle de bakenforliggende drifts- og systemrutinene som også kan ligge i verktøyet, men foreløpig så ligger de godt arkivert i Visio. Så det vi kaller nivå 1 i Shiftex det samme som dere ser her i kundereisehjulet vårt. Det de overordnede prosessene i kundereisen. Og på nivå 2 så har vi de litt lange og mer detaljerte prosessene. Og hvis vi trenger det, så ser vi også for oss at vi kan lage nivå 3 og nivå 4. Så da tenkte jeg at jeg skulle endelig vise dere litt om hvordan dette ser ut i verktøyet. Se om jeg får til her. Hvor ble det? Der kommer den. Ja. Da må jeg stå litt sånn skjevt, for da ser ikke jeg det jeg skal klikke på her. Her så kommer vi inn i en oversikt som viser flowene våre. Og på nivå 1
få tilbake musa. Der kom den. På nivå 1 så ligger den overordnet kundereisen. Og her ser dere de samme prosessene som ligger i kundereisehjulet. Det er onboarding, det er de aktivitetene som skjer i den løpende avtaleperioden. Jeg er bare ikke så vant til Mac. Og her er de prosessene som skjer når kunden da skal på en måte avslutte den aktive perioden. Så enten så fortsetter de abonnementet sitt, eller så lar de være å betale fakturaen sin, og da er det en prosess for det. Eller så sier de opp abonnementet, og da har vi en prosess for det. Og på dette overordnede nivået her, så ligger det, skal vi se, så ligger det bare referanser til andre prosesser. Og det referansene synliggjøres ved det symbolet her. Så da tenkte jeg at jeg skulle åpne en flow for dere. Her åpner vi et flow som heter velkomstløp første 30 dager, og da kommer det opp en beskrivelse av hva det flowet innebærer. Og etter bestilling hos oss så går jo kunden over i et velkomstløp som vi har definert som gjelder de første 30 dagene. Og får kunden en god reise i løpet av denne tiden, så er det større sannsynlighet for at den betaler neste faktura og blir med oss videre. For det er det vi kaller første fornyelse, som er det kritiske punktet for oss. Det er her vi mister aller flest kunder. Skal vi se. Så etter bestilling så starter det 3 løp med kunden. Det er ett løp som går på utsendelse, distribusjon av blader. Og så er det ett løp som går på utsendelse av velkomstgave. Og så er det ett løp som går på kundedialog. Skal vi se. Som Fredrik sa, så er det disse 3 prikkene her sier at det ligger mer informasjon bak. Og her hos oss så har vi valgt å legge inn det som kunden faktisk mottar. Eksempler på det. Altså, jeg blir fryktelig klønete her, altså, med denne musa. Men jeg kan gå litt videre. Alf nevnte ja. Det er lettere, vet du. Da nærmer vi oss. Alf nevnte noe med comments og issues. Og her er det et flagg som sier at her ligger det noen kommentarer. Og når vi har laget denne, så vurderte vi om dette er et løp som vi skal fjerne fra velkomstløpet, og heller legge over i en et generelt dialogløp. Så da la jeg inn noen kommentarer på det her. Og så har vi dette røde flagget, som betyr issues. Og her har jeg lagt inn en oppgave. Her vil jeg ha i additional information, så vil jeg ha en link direkte til undersøkelsen. Så da dedikerte jeg det til Kristin og spurte om hun kunne hjelpe meg å løse det. Så hvis jeg nå går tilbake igjen. Nei.
Nå er jeg egentlig tilbake igjen på nivå 1, og det er her jeg opplever at dette med nivåer er en lur måte å legge det opp på, fordi du kan hele tiden hoppe frem og tilbake. Så avslutter presentasjonen i ShiftX der, og går tilbake til min presentasjon. Ja, fint. Der, ja. Yes. Veien videre i ShiftX er å kartlegge ferdig slik vi har det i dag. Det er fortsatt noen prosesser som ikke er helt ferdig dokumentert. Og deretter så ser vi for oss løpende å endre og tilpasse flowene, slik at de til enhver tid speiler virkeligheten. Og dessuten så vil vi nok bruke systemet mye mer i videreutvikling. Tegne opp tenkte scenarioer og be om input fra involverte parter. Og ved å utnytte de delmulighetene som ligger i verktøyet litt bedre, så ser vi jo for oss at disse funksjonene som ulike versjoner, comments og issues som er blitt vist her, kommer til å brukes mye mer aktivt, for de har vi ikke brukt så aktivt frem til nå. Og når vi har møter eller snakker med andre avdelinger på huset, så ser vi for oss i større grad å vise og referere til de prosessene som allerede er tegnet opp, for vi mener definitivt at dette øker profesjonaliteten i kundereiseteamet. Og basert på det så forventer vi jo en litt sånn økt interesse på huset og en pull-effekt som gjør at andre avdelinger også ser for seg å ta i bruk verktøyet. Så avslutningsvis så tenkte jeg bare å gi dere noen tips. Lag en oversikt over strukturen før dere begynner. Bli enige om de viktigste aktørene og etabler dem for å unngå dubletter. Tagg de prosessene dere lager for enkelt å kunne finne tilbake igjen og enkelt å strukturere de. Lag enkle og korte beskrivelser både på flowene og på steppene. Og sist, men ikke minst, bruk de flinke folka og all kompetansen som er i ShiftX. Takk for meg. Tusen takk, Mette. Veldig fin gjennomgang. Takk for alt du byr på, det dere gjør, og hvordan dere jobber. Bra. Da skal jeg ta et lite sånn teknisk bytte igjen, og så skal vi gjøre klar for siste. Sånn, da var vi. Hilde, vær så god, og velkommen. Takk. Dette har vi gledet oss veldig til også, å høre på hva du har å si. Jeg skal ikke forskuttere så mye av det, men jeg vet du er et menneske med et stort hjerte, og dere er en organisasjon som er veldig opptatt av mennesker. Og det høres litt rart ut at jeg synes det er veldig bra når vi jobber med noe tech, noe verktøy. Men jeg tror du skal bringe oss godt inn i et case her hvor verktøyet samspiller fint med menneskene, og vice versa. Så skal ikke jeg si så mye mer. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk. Jeg startet i Obos for ca. 2 år tilbake, og hadde da fått mission om at jeg skulle digitalisere en god del av virksomheten. Og tenkte jo da at ok, jeg skal komme inn med en hel masse nye fancy verktøy, maskinlæring, chatbots, alle ting som jeg synes er veldig, veldig gøy. Vi gjør det, men jeg forstod jo raskt at det handler om prosesser.
Det handler om prosesser, det handler om mennesker, det handler om å forstå teknologien og utnytte teknologien best mulig. Og man kommer ikke unna prosessarbeidet. Og for å være helt ærlig, akkurat den delen av jobben synes jeg høres litt kjedelig ut. Så da var spørsmålet, må prosessarbeid være kjedelig, eller kan det bli gøy? Og det er det som jeg skal prøve å fortelle litt om her i dag, hvordan man kan gjøre prosessarbeid til en gøy del av digitaliseringsarbeidet. Men først, jeg går ut ifra at de fleste vet hva OBOS men vi også boligbyggere. Mission med å oppfylle boligdrømmen til de som medlemmer i OBOS. Vi en stor virksomhet, 2500 ansatte. Du kan se for dere det liksom prosessomfanget som finnes. Men det også sånn med OBOS da, at selv om liksom primærformålet boligbygging og det å skaffe boliger til våre medlemmer, så stopper ikke vi i OBOS å jobbe etter at du har flyttet inn i boligen. Vi nemlig en ganske stor gjeng som fortsetter forvaltningen av de verdiene som dere da har fått i boligen. Så jeg representerer da OBOS eiendomsforvaltning. Vi en ganske stor del av virksomheten. Vi 600 ansatte. Og vi forvalter da altså nesten 5000 boligselskap, borettslag, sameie og så videre. Har nesten 250 000 boliger. Og det vi sørger for da, vår mission, jo at det skal være et godt vedlikeholdt regnskap, borettslaget skal være godt forvaltet, vi skal påse at det skjer vedlikehold, altså vi skal liksom sørge for at verdiene i eiendommen består. Vi har lagt ut på en digitaliseringsreise som mange virksomheter har gjort. Jeg tenkte jeg skulle bare ta med liksom, sånn innledningsvis bare sånn et par eksempel på det. Før pandemien kom, så startet jo vi med så har vi en fantastisk sånn kundeløsningsgjeng, og de har da laget digitale årsmøter. Fordi en stor del av vår jobb å forbedre og forenkle den jobben som de frivillige styrelederne gjør. Og her tidligere da, så måtte man jo da møtes fysisk og sitte og stemme i borettslaget hvis du var medlem der. Mens nå lager man digitale løsninger, slik at alt kan foregå digitalt. Så hvis noen et OBOS-forvaltet borettslag, så har du kanskje vært med på en sånn type et digitalt årsmøte. Det jo en del av den digitaliseringen som gjort, som ikke har som primært formål å for så vidt effektivisere eller gjøre jobben så veldig mye enklere for oss i OBOS, men for å verdiøke det vi liksom står for, da, for våre medlemmer og for våre borettslag. Så det jo en del av digitaliseringen. Men så har vi også gjort andre ting. Vi inngikk en avtale for et knapt år siden med Semine. Der kom vi inn med maskinlæring, og der har vi da forenklet en god del av oppgavene for våre ansatte. Hvis det noen her som sitter og har konteringsansvar, sitter og konterer faktura og så videre, så kan du se for deg hvor mange faktura som skal konteres når man har en inngang på 500 000 faktura i året. Så vi har hatt rådgivere hos oss som har suttet kanskje en time eller to hver eneste dag og rett og slett plottet inn og kontert faktura. Det implementerte vi da maskinlæring på, AI, og kunne frigjøre den kapasiteten for dem, sånn at de heller kunne bruke tida si på for eksempel digitale årsmøter, på å rådgi borettslagene på hvordan det skulle gjøres på en god måte, og andre på en måte verdiøkende ting. Så det liksom noen eksempler på en måte den digitaliseringsreisa vi på. Men som liksom headinga på mitt innlegg her i dag, da, så handler det om hvordan skal vi liksom få utnyttet best mulig den teknologien. For jeg tror vi alle har vært med på sånne type prosjekt her, hvor man kjøper et verktøy, og så blir det kanskje ikke helt som man hadde tenkt. For det for eksempel da, å implementere et sånn type maskinlæringssystem og så videre, det jo litt utrolig hvis akkurat det systemet som de har bygd her skulle bare liksom passe akkurat med våre prosesser, akkurat som vi hadde liksom gjort dem i dag. Nei, som regel har vi nødt til å se på prosessene på en ny måte,
og se hvordan kan vi heller tilpasse våre prosesser så det fungerer inn i det nye systemet. For det handler, altså digitalisering, det er nesten blitt et forslitt uttrykk, selv om jeg elsker det. Det handler om menneskene, det handler om å forstå prosessene, og det handler ikke minst om endringsledelse. Så jeg kan ikke bare komme med verktøyene, jeg kan ikke bare komme med teknologien, jeg er nødt til også å komme med et prosessblikk på det. Og da så jeg litt da, i Obos på hva er det vi har på dette området fra før. Og vi hadde absolutt verktøy, som sikkert flere av dere som er interessert i prosess kjenner til, så da brukte vi da Visio. Og tenkte bare å si litt om hvordan da den prosessen er. Med Visio så kjørte vi jo workshops med gule lapper. Jeg kan si vi driver fortsatt med gule lapper, det er ikke helt utfortsatt altså. Men til kanskje forskjell da, så var det sånn at man kjørte workshops hvor man tegnet opp prosesser, og så hadde vi kanskje 1 eller 2 eksperter i Visio, for du måtte nesten være ekspert for å kunne ta det i bruk. Det var ingenting for hvermannsen i selskapet. Så det var en stor workshop hvor man tegnet og hadde det gøy. Og så var det kanskje da et par personer som satte seg på et møterom, og så hadde de i oppdrag å tegne det som hadde fremkommet i den workshopen. Og etter da noen dager eller ukers jobbing, så kom de da med det prosesskartet her i Visio. Og det er klart, her er et litt komplisert bilde. Det er ikke at prosessen her er så veldig komplisert, men alt i Visio hadde jo på en måte alt har en egen betydning. Du må nesten vite hva det betyr om den boksen der er blå eller ikke. Du har nødt til å forstå på en måte hvordan de forskjellige symbolene, hvilken betydning de har. Så ikke akkurat så veldig intuitivt. Du må godt gå på kurs, og så videre. Og kanskje ble det også en litt sånn, det var ikke sikkert at de som hadde vært på den workshopen der, trodde det var akkurat sånn prosessen var. Fordi det er ganske forskjell, her driver man ganske visuelt. Her er det på en måte satt inn en litt annen setting da. Så det er jo flere av dem opp her som har vært litt sånn inn på at en av de fordelene da med Shiftex er jo at man i workshopen sitter i det samme verktøyet og tegner opp det samme bildet. Så det er ingen som skal gå hjem og gjøre en jobb i etterkant. Man sitter der, og er det sånn da at man er uenig om nei, men det er ikke helt sånn det er, ja, så plotter man jo bare det inn i workshopen. Men i hvert fall da, sånn som det var før, så satt man igjen da med et statisk bilde av hvordan prosessen var. Ikke sånn kjempeenkelt heller å bare si ja, men hvis vi hadde gjort sånn eller sånn, altså her var det på en måte statisk tegnet opp. Som sagt, det er mange prosesser, så dette var da en faktisk skisse da, av en del av de prosessene som var tegnet opp. Ikke minst her da, versjoner som hun som var opp her før snakket om. Sånn måtte man jo drive på også. Du hadde noen som var under arbeid, da lå de i den mappa, og så kunne de flyttes over til godkjenning. De var såpass klar når de var gode, ikke sant? Det var en ganske omfattende prosess, og det stimulerte kanskje ikke helt til å la oss leke oss og endre litt med en av de her prosessene. Så jeg hadde tilfeldigvis en prat med han som var innovasjonsansvarlig i Obos på det tidspunktet. Og så begynte jeg å snakke litt om det her. Jeg må gjøre et eller annet med prosess. Vi må få til noe rundt det, men jeg er litt sånn usikker. Da sier han, akkurat vært på en startup-presentasjon. Shiftex, det må du snakke med. Ja, ok. Da snakker vi med Kjetil og Nikolai. Og så viste de meg denne lille videosnutten, som da ikke er en prosess i Obos. Den er ganske kort, men den viser på en måte hvordan er det man tegner prosesser i Shiftex. Så jeg tenkte jeg skulle bare dele den med dere her. Og det går fort, så det er ikke meningen at dere skal sitte og følge med her.
poenget med den her, at det viser at måten man tegner prosesser her, handler om at man tekstualiserer det. Du skriver step by step. Du har dere aktørene her som du legger inn, og så tegnes prosessen automatisk opp etter det. Så det er et ekstremt intuitivt verktøy, og du ender opp med en helt annen type skisse. Og hvis dette her hadde vært en faktisk workshop nå, så hadde kanskje har med meg noen Obos-folk her, så hadde kanskje Gjertrud sagt at nei, vent nå litt. Her har du ikke hoppet over, her er det jo et hull i prosessen. Her sitter jeg faktisk og noterer og legger inn noen ting i RP-systemet. Det hadde vært bare et lite klikk. Da hadde vi bare klikket på akkurat den delen her av prosessen, fått opp en ny sånn type boks, og så har vi fått lagt inn det med en gang. Altså det er et system som det skaper en sånn type dynamikk og en type samhandling, og det tar også ned selve på en måte lista da, for å gå inn i og endre og liksom leke seg med prosesser. Når jeg fikk sett det her, så ble jeg jo veldig gira. Som sagt, jeg liker gadgets, jeg liker ny tech og så videre, men også fordi jeg så at her er en helt ny måte å tenke og jobbe med prosess på. Så og så likte jeg også, vi hadde en del møter med flere, med Nikolai og Kjetil, og de var også opptatt av et annet perspektiv som hva er målet ditt? Altså hva er målet ditt med prosesskartlegging, prosessforbedring, og det har vært noen ting som jeg synes har vært veldig sånn berikende å jobbe med ShiftX også. Det er her at de er gode på en måte hjelpe oss å holde i hva var det vi egentlig snakket om? Hvorfor var det vi egentlig startet med det her? Og for min del så handler det om, som en ledd i digitalisering, så handler det om prosessforbedring. Så vi tok i starten her også, så var det her at vi kanskje er her med selve prosesskartleggingen ikke var det viktigste i starten. Det viktigste fra oss, det var rett og slett å kunne gå inn i spesifikke prosesser og begynne å jobbe der. Og se, ok, her tror vi det ligger et potensial, eller her har vi en utfordring, og så jobbet vi i det, og så vi hvordan det kunne endres. Og det synes jeg har vært en veldig morsom, fordi prosesskartlegging bare for kartleggingen sin del skaper jo ingen endring. Men igjen da, hvorfor gikk vi for ShiftX? Det er flere, jeg kunne hatt mange bullet points på denne her, men som jeg var inne på da, den støtter opp om målet her med forbedringer. Og det er klart her å komme inn for eksempel da med hvis det er et nytt system som skal implementeres, eller det er bare for så vidt en idé fra noen av de ansatte, så handler det om at det må være lett å leke seg, som jeg kaller det, leke seg med prosesser. Og her kommer den versjonsbiten også inn, at man kan ha tegnet opp en prosess, og så kan man lage en ny versjon av den prosessen der, hvor man lager litt endringer. Og hvis det viser seg at man var for kreativ, så kan man bare gå tilbake igjen og si at nei, den her dropper vi. Så det er også det også stimulerer til en del sånn prosessdialog. Og så er det også skrevet her at visualisering, altså det å skape en felles forståelse. Det er klart det når man sitter i en workshop og kan tegne det opp live her, så skaper det også en felles forståelse for prosessen. Og har med et eksempel etterpå hvor jeg skal vise det, fordi det er jo ganske mange prosesser som jeg tror man har rundt omkring i virksomhetene, som man nesten ikke husker lenger hvorfor det hadde blitt akkurat sånn. Og det å få tegnet det opp da, skaper en større forståelse. Og så er det såpass visuelt og intuitivt at også vi lederne skjønner det. Og det kan være veldig greit også, når de ansatte har kommet med noe de synes er en glitrende idé. Så det er klart å få onboardet oss som ikke sitter så tett på, kan også være veldig lurt i det interne endringsarbeidet. En ting som jeg ikke har satt opp her, men som jeg også egentlig liker veldig godt med ShiftX, og noe av grunnen til at vi valgte det er også her med litt fluffy ord, men likevel, altså demokratisering av prosessarbeidet.
En del annen prosesstankegang, der det ofte at det lederne som skal på en måte komme med forbedringene og ha oversikten og så videre der, mens ShiftX stimulerer virkelig til at det skal komme som nedenfra og opp. At det dem som sitter og jobber liksom, i prosessene, som sitter tett på, som skal se på en måte de forbedringene og skal kunne komme liksom, inn og opp da, med det her. Så det også en del av som jeg har veldig trua på da, når det gjelder prosessarbeid. Og så det veldig gøy å jobbe sammen med et selskap som i utvikling. Og jobbe med et startup som jeg også opplever. Vi har nå jobbet sammen i 1,5, snart 2 år. Og det har vært en utrolig utvikling i de årene her. Og vi får jo lov også da, som kunder til å komme med liksom, vårt blikk. Vi jobber jo også med å bidra med at liksom, hvordan kan vi på en måte berike ShiftX igjen med liksom, de behovene som vi har, da, det synet vi har. Så det å kunne liksom, jobbe med et selskap som i utvikling og i bevegelse, synes jeg veldig, veldig spennende. Jeg har med et eksempel på en prosess som illustrerer på en måte litt jobben her. Dere trenger ikke å liksom lese på alle boksene her. Som sagt, regnskap og fakturahåndtering det en stor del av det vi driver på med. Og her var det rett og slett en prosess som hadde etablert seg over tid. Det handler om, jeg nevnte jo at vi hadde 500 000 faktura inngående hvert år. Det klart det blir en del kreditnoter og sånne ting av det. Og det viktig at det havner inn i regnskapet på korrekt måte. Og her hadde da over årene utviklet seg en prosess hvor det var, først landet det da inn på regnskap. Så da sitter altså en regnskapsmedarbeider og ordner et bilag, tar ut informasjon om det, sender det over til fakturaavdelingen. Og fakturaavdelingen må også plotte inn i sitt system, og så går det videre. Men det klart, når man tegner det opp, la oss tegne opp hele prosessen, så det ikke bare regnskap som skal liksom tegne sin prosess, eller faktura som skal tegne sin prosess, men det blir lettere å se okay, hvordan kreditnota-prosessen i Obos. Og da så man jo her at her må det jo være mulighet til å gjøre en liten endring. Og det klart, da sitter man seg bare sånn, ok, da kommer det noen å lage, ok, kan det her bli den nye prosessen? Altså vi kutter ut et ledd, så gjør bare en av de avdelingene den lille jobben som trengs å gjøres inn her. Og det er klart, her et utrolig viktig element i forbedringsprosessen. Det frigjør kapasitet. Jeg vil heller at de sitter og jobber med hvordan prosesser kan forbedres, eller masse andre ting, enn å sitte akkurat med sånn handover-avdelingene mellom. Men der jeg opplevd i flere settinger med ShiftX og sitte i workshops, høre dem snakke sammen, og så plutselig bare, nei, det sånn det? Sender dere det virkelig dit? Har dere behov for å ta imot det? Nei, vi trodde egentlig det var bare liksom, ja, vi trodde det var deres behov som ble oppfylt. Så det synes jeg den samhandlingen som det systemet her gir, den tror jeg ganske unik. Par punkter om implementering før jeg går inn for landing her. Jeg synes vi kjørte en god del workshops hvor vi hadde med ShiftX ressurser. Og det tror jeg var en ganske fin måte. Altså, det ikke sånn her at du trenger å sende dine ansatte på kurs. Learning by doing. Og det jo litt den her 70-20-10-modellen for læring også. Det jo at det meste læringen skjer ikke i en sånn formell kompetanse læringssituasjon. Det skjer faktisk når du bruker det. Så hvis man tenker å ta i bruk ShiftX, så ikke tenk på å sende folk på kurs. Her det bare start. Workshop, ta en prosess, begynne å samhandle, så lærer folk seg det underveis. Vi var også opptatt av at vi trodde liksom på at det med å skape engasjement fra starten var noe av det aller viktigste. Så vi valgte ikke ut folk fordi det var den riktige titelen eller posisjonen eller kompetansen egentlig. Vi valgte ut folk som vi opplevde hadde et engasjement da, for prosess. Det tror jeg vi klarte å skape. Et av de første workshopene her, så kom det også bare sånn, dette var jo skikkelig gøy. Og det litt sånn, yes.
Og så satt vi også igjen etter en del av de workshopene her med en del sånne endringsagenter. Og det er jo liksom noe som er superviktig, og har fått ansatte som er opptatt av kontinuerlig liksom forbedring og endring. Da. Så veien videre for oss. Nå har vi akkurat fått på plass en sånn type single sign-on-løsning. Vi er mange, altså vi har vel en 60-70 lisenser i dag, men med planer om å utøke det ganske betydelig. Så det onboarder liksom enda flere ansatte på løsningen. Kommer til å bli neste mission. Vi er såpass mange ansatte også, at vi har også trua på det her med å etablere en sånn prosesseierskap. Jeg hørte litt det som dere har gjort i Egmont, så det var kjempespennende å høre på ditt foredrag. Og rett og slett begynne å sette mål på liksom prosessarbeidet og ta det i bruk. Og der vil jo ShiftX være en kjempeviktig del. Og så ikke minst da fortsette den jobben vi gjør med å videreutvikle løsningen. En liten sånn ting der som vi liksom snakker litt om, for eksempel, vil jo være her å kunne for eksempel sette tidsbruk, da, og begynne å dokumentere tidsbruk på, en måte, på hver prosess. Og her også er det sånn, hvis man vil få til en endring da, så vil det være kjempeviktig også i den, hvis man for eksempel skal ta opp med ledelsen, da, vi ønsker å gjøre den endringen her, hvis vi kan vise til liksom, tidsbruk og effektivisering, så er det et kjempepotensial i det verktøyet. Så jeg opplever i hvert fall at med ShiftX også, så kan vi si at det har blitt gøy da, å jobbe med prosess. Takk for meg. Tusen takk, Hilde. Jo. Takk for et veldig levende foredrag. Gjennomgang. Du har brakt oss, nå har jeg følt at jeg har vært langt inne i Obos sine korridorer og arbeidsrom. Så det har du formidlet på en veldig bra måte. Tusen takk. Jo. Det vi litt før skjema, og det tenker jeg helt greit. Da har vi vel visuelt klart å få fram noe på en effektiv tid. Og det det ShiftX dreier seg om også. Nå vil jeg gjerne ha dere tre som har snakket i dag opp igjen. Vi får lov til å takke dere på ordentlig vis. Ja, nå skal vi over på Fludium. Ny funksjonalitet. Når det sagt, så må jeg bare få lov til å igjen si takk for tre veldig fine og veldig forskjellige, men nettopp derfor fine historier og ærligheten og åpenheten dere har budt på. Setter vi stor pris på. Takk. Også tilbakemeldingene som dere representerer og andre kunder representerer, det kjempeviktig for oss. Og en ting hva verktøyet åpner for, men også hva dere opplever i hverdaglig bruk, og bringe konkrete og fine forslag tilbake igjen. Det måten vi lever på og utvikler oss videre på. Bra. Da går vi til spørsmål. Det noen som har noen umiddelbare spørsmål her som de vil stille? Skal vi se. Skal vi prøve? Jeg prøver meg ned på den, så får vi med stream og sånne ting også. Vi har fått et spørsmål her i chatten som egentlig alle kan få svare på. Om ni kan dele noen erfaringer rundt samhandling i verktøyet ved tegning av prosesser. Om det var flere som tegnet samtidig, og om alle da deltog aktivt? Du, eller? Vi har gjort egentlig begge deler. Vi har... må jeg ha den? Ja. Ok. Vi har gjort begge deler. Vi har både dedikert ansvaret for noen prosesser til enkeltpersoner, og så har de tegnet, og så har vi hatt en felles gjennomgang av det i etterkant. I tillegg så har vi også hatt møter hvor vi har sittet og tegnet sammen. Så vi har egentlig
erfaring fra begge deler, og det funker på begge måter for oss i hvert fall. Jeg kan svare kort det også, fordi det en utrolig fin måte å få samhandling på, ved å la kanskje hun som sitter og tar imot kundetilbakemeldinger kan få lov til å få eierskap til en prosess og få lov til å prøve seg ut og prøve å feile, som det ble sagt her. Det så mye læring i det. Og det å etterpå da sitte i en felles økt og gå gjennom det som tegnet, det gjør noe med dynamikken i gruppa. Så for oss det veien å gå, at vi velger gjerne en som litt lead på en prosess, som på en måte kjenner den godt, får muligheten til å utforske, prøve å feile, og så sammen verdiøker vi den. Ja, jeg helt enig. Og jeg synes jo i ditt foredrag også, hvor du snakket om her, at først så begynte du å tegne det opp alt selv, og satt for deg selv og gjorde det, og så tok det ut. Det liksom ikke det som får den største effekten da. Det å samhandle om prosessen og få flere sitt input. Og kanskje også, og så handler det kanskje litt om kultur også. Her med at det klart man må også jobbe med å etablere den kulturen, at det lov å stille spørsmål da, rundt prosess, uten at det skal oppleves som en kritikk av det som har vært det foregående. Så det klart å prøve i en workshop også å ha den dynamikken der at det skal være lov og egentlig oppfordre til, og også si det at, ja, men hva om vi hadde gjort en endring, eller hvorfor det sånn at det må gå mellom, må fakturaavdelingen være involvert, eller må det være sånn? Det handler nok litt om en sånn kulturarbeid da, som jeg tror ikke skal undervurderes. Bra, takk. 3 forskjellige og fine både svar og tilnærminger. Karsten? Ja, du vet jo navnet mitt, Alf. Vi har jobbet sammen før. Karsten i Oculus. Dette tror jeg spørsmålet går mest i bønte. Jeg veldig opptatt av kundereiser. En ting å dokumentere kundereisen eller prosesser generelt, men har dere sett noe forbedringer i etterkant? Altså enormt mange henvendelser til kundeservice, for eksempel, som du nevnte. Har dere noen konkrete tall på at dere har fått noen gode resultater ut av de kartleggingene og de prosessene man har tegnet opp? Vi gjorde jo en stor jobb med å kartlegge og gå gjennom og ha workshops. Vi hadde gule lapper. Vi gikk gjennom avdekket pain points. Vi hadde jo en stor prosess på det i forkant. En prosess som jeg ikke var en del av, men som mine eminente kollegaer gjorde. Sånn at i ShiftX, de prosessene som vi har tegnet der, på en måte de prosessene som vi har nå, as is. Og så når vi har fått på plass og dokumentert alle de, så tror jeg nok at, sånn som jeg sa, så var vi 3 nyansatte i avdelingen i våres. Og summen av oss, når vi på en måte får kartlagt hvordan vi nå har prosessene, så kommer vi til å ta det opp, og så kommer vi til å utfordre og videre jobbe med alle de prosessene og rutinene som avdekket. Var det svar? Ja, så bra. Flott, takk. Noen andre spørsmål? En til. Chatten. Det var en till från chatten här, ja. Har dere konkreta exempel på benyttelse av detta också i produktutvecklingsprocess av existerande eller nya digitala tjänster? Var det et spørsmål til en spesifikk, eller? Nej, det är nog till alla. Noen som føler kallet, svaret? Ja, jo, vi startet jo når vi implementeringen av ShiftX, så handlet det jo mye om på en måte prosessene. Vi startet litt på det området som jeg har ansvaret for, og i divisjonen. Men
her som jeg snakket om her, da med å liksom skape det engasjementet og få til dere endringsagentene, gjorde jo at ordet begynte å spre seg litt i Obos da, om at ShiftX var et verktøy som gjorde det enklere å samhandle og skape forståelse. Så vi hadde en del type prosjekt, produktutvikling, som ikke lå på en måte i vår divisjon, men som en del av våre folk var også på en måte involvert i. Så det har vært mye skrevet om Obos den siste tida. En del av det som for eksempel allerede var i gang med å jobbes med, var jo de nye løsningene her med for eksempel bostart og deleie, som du kanskje har lest om. Her at Obos, hvis du ikke har nok egenkapital til å kjøpe din første leilighet, så kan Obos gå inn og for eksempel kjøpe halvparten sammen med deg da, som en lettere inngang på boligmarkedet. Og her var jo liksom helt nytt, en ny tankegang for Obos, hvor det når det snakk om, altså her var det flere enheter som skulle samhandle om produktutvikling, og da brukte de ShiftX for å liksom skape den forståelsen. Etter å ha hatt en god del på en måte workshops og samhandling, hvor man ikke helt forstod på en måte hverandres enheter, så begynte de å tegne opp de prosessene i ShiftX da. Så definitivt i produktutvikling, og også, vi driver også jobber med å skifte ut ERP-system og så videre, og der har vi også fått tilbakemelding fra IT om at det er veldig fint da, at vår divisjon har mye i ShiftX, for da er det lettere for dem som skal liksom oversette det vi snakker om da, så kan de heller se det visuelt i ShiftX. Takk, bra. Og dere som sier noe i sammenhengen. Andre spørsmål? Litt usikker på om jeg vil stille det her spørsmålet, men kommer den som spør om det noe dere savner i verktøyet? Nei, nå. Da var tiden ute. Nei, jeg kan starte. Litt av det som jeg viste dere når jeg gikk inn i verktøyet, jo en oversikt over flower. Sånn det jeg kanskje kunne ønske meg var en eller annen form for mappestruktur, eller mulighet til å kunne ha en mappestruktur. Fordi vi startet ganske tidlig med å tegne en del driftsrelaterte prosesser i verktøyet. Men det ikke det vi fokuserer på nå, så vi skulle gjerne liksom ha hatt de litt unna, og så hatt de komme tilbake til mappe eller et eller annet som gjør at oversiktsbildet når du kommer inn litt mer enklere å forholde seg til. I en jungel av systemer, det jo et system for veldig mye nå, og løsningen på et problem blir ofte et nytt system, så jo egentlig en av de tingene jeg går og tenker på det også få enda bedre integrasjoner mot systemer man allerede bruker, altså type Teams, oppgaver, kalendernotater, altså at man får det integrert i måten man jobber på. Det kanskje en av de tingene jeg tenker på, og en annen ting jo når man jobber innenfor ISO, så jo det å dokumentere etterlevelse ekstremt viktig. Og det, når du har tegnet en prosess, så da har du gjort halve jobben. Det skal implementeres, og det skal etterleves. Så det å få en god link inn mot verktøy som også har med seg etterlevelse, tror jeg kunne vært en verdiøkende for oss. Nei, jeg nevnte det allerede at jeg tror her med tidsbruk da, hvor mye tid liksom eller hva koster en prosess eller den tidsbruken der, rett og slett fordi det ville ha vært veldig kraftfullt inn i når man bygger business case. Det har vært en kamp om IT-ressurser eller hva vi skal bruke pengene på, så det å kunne bruke det der. Og der og jeg vet jo at mye av det vi snakker om her jo, altså vi melder jo inn når vi ser forbedringer. ShiftX har jo også for å støtte fra Innovasjon Norge for å utvikle løsningen videre, så jeg tror nok mye av det vi snakker om her nok, det oppleves ikke som et statisk verktøy på noen som helst måte. Når jeg først i gang og har muligheten til å stå her sånn. Dette med å kanskje se prosessen i en sånn tidslinje, ha en eller annen form for linje hvor man kan sette en tid enten på dager eller uker eller timer eller
Bra. Nå kommer det en som kan svare en del. Jeg må bare ta mikrofonen i 10 sekunder. Eiger heter jeg og leder produktutviklingen i Skiftex. Og takk for gode innspill. Og vi bare si også at vi takker for alle innspill. Og det som er gøy veldig ofte, synes vi, det er jo at de innspillene kundene kommer med, hører vi ofte igjen og igjen. Og er veldig mye alignet med det som ligger i våre planer fremover. Så jeg sa til Jaron og Thomas bak der, som jobber på produktet også, når Hilde nevnte tid, at det er sånn man hijacker roadmappen på, og går på frokostseminar og kommer med forslag. Neida. Men det er veldig alignet med det som også er visjonen til Skiftex. Så en ting som kanskje ikke har kommet fram så tydelig også, det er at det som ligger dypt i hva Skiftex det er at når du jobber i Visio, så er det du sitter ofte med et statisk bilde. Mens i Skiftex så alt data. Og det gir oss også muligheter også i fremtiden med å vri og vende på det som ligger der inne. Og det er et rom vi kommer til å jobbe mye med fremover også. Det å gi dere som brukere og kundene forskjellige innsynsvinkler og forskjellige måter å se prosessene på. Så ja, det var bare det jeg ville si. Jo, jeg tenkte bare å si, altså, når vi jo inngikk samarbeidet for 1,5–2 år siden, så var det jo for eksempel, da var det jo ikke en sånn type denne versjonsbiten manglet jo for eksempel, og det var jo noe vi og sikkert flere også var inne og sa at versjoner, det ønsker vi oss veldig, for da nettopp for å kunne leke oss i forskjellige versjoner og liksom uten å på en måte ødelegge den faste, etablerte prosessen. Så det er jo et eksempel på at ja, da ble det med inn i roadmappen, og så gjorde jeg noen ting med det da. Så, ja. Så bra. Dette var som å gå rett inn i et kundemøte eller andre ting vi har. Dette mye av hverdagen vår. Jeg skal ikke si opp igjen. Eigil sa det på en fin måte. Og takk for gode innspill. Dette kjempeviktig for oss. Det snakk om brukeropplevelse, det snakk om verdier, og hvordan vi bruker det, og hvordan vi opplever at god bruk Bra. Flere spørsmål? Ja. Men det här blir nog sista. Har det ett annat kvalitetssystem eller brukar det kun Skiftex? Har i så fall revisor, alltså på ISO 9001 eller 14001, hatt noen marknader? Noen som vil svare? Revisor? Ja, han får jo tårer i øynene når han ser dette her. Så når vi bygde opp kvalitetsverktøy hos oss, så har vi har jo et system med driftssystem som vi bruker, og vi får veldig mye data. For kvalitet viktig. Når vi ser, jeg har jo busslappen selv, og hvis du kikker i speilet, og du kjører 60 unger, så skjønner du på en måte at det ikke er ansvar du er ute med. Så det å ha kontroll på alle de kvalitetskravene man skal etterfølge ekstremt viktig. Og Skiftex har jo synliggjort det, for som leder så sitter du med ansvaret for alle som er ute og kjører. Og det som litt fascinerende når du setter deg ned rundt bordet, og så skjønner du det at jeg trenger jo ikke gjøre alle oppgavene. Når du tegner opp flyten, så ser du at navnet ditt går igjen i veldig mange av de, så skjønner du at det er jo ikke riktig. Her er det andre som må steppe opp, ikke sant? Og så får man en helt annen hverdag. Og det er det revisor også ute etter. Han ønsker jo å se, ok, hvordan jobber du? Hvordan har du på en måte tegnet opp prosessen din? Og spor på etterlevelse. Så Skiftex løser en god del av det, og så har vi funnet en vei gjennom Kamude også, som går på en måte for å dokumentere kravene våre, at vi etterlever de. Nei, altså vi har ikke tatt liksom Skiftex helt ut dit at vi kartlegger alle prosesser og liksom at alt ligger inn der. Som sagt, det kan godt hende at vi beslutter å gjøre det på et tidspunkt, men akkurat nå så er det litt mer dette her å bruke det til å forbedre og forenkle og automatisere prosesser som har vært vårt mål med bruken. Flott, takk. Flere? Nei. Det faktisk klokka nøyaktig 10. Vil du si noe helt avslutningsvis, Natalie? Ja, da avslutter jeg igjen. Og så en ordentlig applaus til dere tre. Før jeg sier takk for
i dag så har vi jo nå dere har fått høre hvordan ulike kunder bruker Skiftex. Og Skiftex jo for alle. Det skal være enkelt. Og derfor har vi nå nylig lansert freemium og free trial, sånn at dere kan prøve oss gratis. Freemium da gratis for alltid, med noen begrensninger. Så du kan ikke invitere kollegaene dine, men du kan gå inn og prøve selv, og så eventuelt starte en 14-dagers free trial, hvor du kan invitere kollegaer og opprette ulike flower. Så det bare å gå inn på skiftex.com, get started og registrere e-post. Du trenger ikke legge igjen noe betalingsinformasjon eller fakturainformasjon. Så gå inn, prøv oss, og så håper vi å høre fra dere igjen. Tusen takk for alle som kom hit på Kulturhuset i dag, og dere som følger med live. Vi håper dere har fått nytte ut av å høre på de flotte foredragene våre fra kundene våre. Og så håper jeg vi ses igjen ved en senere anledning. Takk for oss.